Pinocchio and the Emperor of the Night er en fantastisk film, må jeg si. Det er en amerikansk animasjonsfilm, tegnefilm fra 1987. Og jeg mener jeg har forstått den andre Pinocchio-filmen som kom ut. Det er godt mulig det er feil. Men det jeg har lest er at mest sannsynlig da, så fortsetter den der som den første originale Pinocchio-filmen avslutter. Med at, ja, Pinocchio til slutt da ble menneskelig, ikke sant? Ja, så Pinocchio and the Emperor of Night fortsetter historien derfra. Og nå har jeg allerede sagt at det, at det er en fantastisk film, og jeg skal prøve å forklare hvorfor jeg likte den så godt. En ting, og det første jeg la merke til er at musikken treffer meg midt i hjertet. Helt fra åpningen av filmen, der de har en veldig sånn behagelig og uskyldig og barnevennlig intro, så er på en måte jeg truffet på musikkfronten. Og det er flere sanger inn i filmen, som var i 1 time og 20 minutter, så er det flere sanger inn i filmen som jeg faktisk begynte å grine av, i hvert fall en av de, og de andre husker jeg veldig godt. Jeg lastet det ned på YouTube, og hørte de om igjen kanskje 10 ganger, etter at jeg så den om igjen nå nylig. Jeg husker jeg så den da jeg var liten. Men det er noe med musikken, og ja, stemmene til de som synger, de er virkelig flinke. Og ikke nok med at musikken er bra, så er liksom lydeffektene og alt, det er så perfekt timet, synes jeg. Det er så sykt bra gjort til å være en ja, amerikansk tegnefilm da. Nå er det lenge siden jeg har sett Disney-filmerne. Jeg mener, jeg husker at de også hadde, en del av de kjente Disney-filmerne også hadde veldig bra musikk og sånt, men virkelig denne filmen her, som jeg ikke har sett på nesten 25 år, tror jeg. I hvert fall 20 år. Musikken treffer meg midt i hjertet. Og det er jo musikk nesten gjennomgående gjennom hele filmen. Det er klart å variere alt fra lydene til ja, musikken hele tiden. Og det er nesten det som det gjør hele filmen levende for meg. Det går så fort. Jeg har jo faktisk begynt å se den om igjen allerede. Bare 3 dager etter at jeg så den. Dette bringer oss litt inn på det andre, fordi at musikken og lydeffektene er veldig bra. Men Gud, hjelp meg hvor flott animasjonen er i filmen. Det er tegnet så nøyaktig og presist. Jeg klarer å se, akkurat som i en veldig god anime-serie, så klarer man å se ansiktsuttrykkene. Og du klarer å se ja, nøyaktig hvordan de tenker og føler utifra måten de tegner for det. Og det er noe jeg setter veldig stor pris på, nå merker jeg, i voksen alder. For å skjønne hvor bra de på en måte har klart å uttrykke både følelser og ja, kroppsspråk, rett og slett. Og du har masse glinsing, sant? Alt fra sånn her glitter til diamanter og lys. Og det er fargerikt. Det er jo som et stort tivoli, rett og slett. Et stort sirkus. Så bra er det. Når det kommer til selve historien, så er kanskje ikke det verdens mest spennende historie, sånn sett. Men måten da jeg pakker det inn på det, så skjer det en del ting som er, ja, faktisk det som kanskje bringer oss inn på hvorfor denne filmen blir reknet som en horrorfilm som ikke burde bli vist for barn. Og det er veldig interessant å snakke om, fordi at selv om jeg har sagt at jeg likte filmen veldig godt, så skremmer den meg. Det føles faktisk nesten som det jeg har gjort en, jeg vet ikke om jeg har gjort en tabbe, men jeg har lagd en Pinocchio-film som tilsynelatende er uskyldig, kanskje. Og jeg husker ikke om det var 3 års aldersgrense eller hva det var. Men den har en del scener som nesten kunne vært tatt ut fra Annabelle eller en horrorfilm med dukker, på en måte. Og det er, ja, det er godt gjort å skremme en 30 år gammel mann. Jeg vet ikke om det er bevisst eller ubevisst. Jeg har sett mange diskusjoner på nettet. Men det skjer en del ting i denne Pinocchio-filmen. En del scener og handlingsforløp som er rett og slett forstyrrende. Det ser nesten litt sånn freakshow-aktig ut. Og uten å spoile, så kan jeg si at det involverer blant annet en veldig skummel bad guy. Som både ser skummel ut og høres skummel ut.
Og måten de bruker lys og farger til å gjøre han skummel, det er... Ja, jeg sitter der og skjelver litt, for det føles som jeg ser en slags demon i en barnefilm. Ja. Så har det også på en måte en del ting som skjer med Pinocchio, og noe han opplever som jeg kan minne om voksen, ja, psykologisk horrorfilm på en måte. Ja. Jeg husker jeg så den da jeg var liten, og jeg kan ikke huske at jeg ble så veldig redd da, men jeg tror faktisk ikke jeg helt innså hva som egentlig lå bak kulissene, eller i bakgrunnen av disse scenene her. Ja. Så det jeg vil trekke fra, men jeg klarer ikke å være å tenke på denne filmen. Litt på grunn av det, men også på grunn av det vakre musikken og skjønne karakterene. Som gjør at det for meg er en minneverdig film, og at det blir et mesterverk faktisk. Selv om man bare har sånn snitt på, jeg tror jeg er 6,7 eller noe sånt på IMDb. Jeg kommer til å gi en 10 av 10, så jeg tror jeg elsker denne filmen nå. Får vi se om det bare er en slags sporadisk nostalgireise, men terningkast 6 i hvert fall. Og når jeg snakket om at animasjonen var bra, så er det vel først og fremst, som sagt, tegningene og ja. Det er gjort på en fin måte, og det er noe, som sagt, det er noe magisk med musikken i denne filmen her. Som var passe lenge, 80 minutter synes jeg er perfekt for en sånn barnefilm. Ja. Oi, nesten angriper av en måke, beklager. De er litt aggressive for tiden. Tilbake til filmen. Nei, jeg vet ikke hva mer jeg skal si, men den ligger faktisk på YouTube. Pinocchio and the Emperor of the Night. Hvis du er glad i litt sånne, ja, tegnefilmer, som du kanskje husker fra barndommen, så sjekk ut dine og se om du blir redd, altså. Kanskje det er noe forstyrrende element som... Altså, det er veldig få som har vært inne og ratet dine på nettet, og jeg mener jeg hørte noe snakk om at den ble fjernet fra hyllene. Kanskje det er noe i det, altså. Men verdt å sjekke ut, så ja. Da gir vi oss der.